der var mange. Det var svensker, finlendere, samer. Det var russere, nordmenn. Det var kvener. Det var mennesker som hadde vandret over Nordkalotten over flere hundre år. Over fjell, djupe daler og over langstrakte vidde. Hele livet har jeg visst at han bestefar hadde samiske røtter. Men lite visste jeg om hun bestemor. Så da jeg begynte å følge hennes veier, så førte det meg opp til Finnmark. Til et lite fiskevær som heter Kjøllefjord. Der var hun bestemor født. Og innom papirer så fant jeg meg tippoldemor. Gustava Mikkelsdatter Losoa. Og bak navnet hennes stod at hun var kven. Kven. Jeg smakte på ordet kven. Jeg kunne kjenne en slags gjenkjennelse. Og da skjedde det noe. Plutselig kom en liten jente til meg. Hun sa hun heter Gustava, og at hun og familien var akkurat kommet til Roja, Norge. Vi kommer ifra Rovaniemi. Der hadde vi det så fint. Vet du, vi hadde en stor gård. Med langstrakte marker som vi brukte å springe om kapp i. Og storesøster vant hver gang. Men det gjorde ingenting. Det var artig likevel. Ja, og så brukte vi å klatre i busken. Og jeg klatret høyest. Helt opp. Helt opp på toppen. Jeg var ikke noe redd. Det var artig. Vi hadde det fint. Men så kom sulten. Han kom bare oftere og oftere, og til slutt så satte han seg fast her. Og så kom de høye stemmene på kveldene. Fær vi ikke nå, så blir ungene våre å svelte i hel. Ja. Men Mikkel, vær så snill. Kan vi ikke bare prøve litt til? Hør nå på meg. Nei, jeg har bestemt meg. Ungene våre kan ikke leve på barkbrød lenger. Ja, men Mikkel, skal vi forlate alt vi har her? Vær så snill. Kan vi ikke bare prøve litt til? Nei, det går ikke. Jeg har bestilt plass med samene. Vi reiser i neste uke. Rakkas, kjære, hør nå på meg. Roja, Norge, vil gi oss og ungene et nytt liv. Et nytt håp. Tro meg, der kan vi lande. Og samene vil vise oss vei.
Her kan jeg lande. Bare være meg. Dele tankene med nordlyset. Være lamme der. Her finner jeg feste. Her har jeg mitt tro. Havet søng min vuggesang. Her finner jeg min ro. Nå. Det var uår i Nord-Finland. Og de store vårflommene gjorde det umulig å dyrke jorda. Hungersnøden ble bare større og større. Men i Finnmark, der var det storhetstid. Og havet det kokte av det hvite sølvet. Og det ble behov for mer arbeidskraft. Det ble gode tider for Gustava og hennes familie da de kom til Norge. I begynnelsen så bodde de i en jordgamme sammen med en annen kvensk familie. Men etter hvert fikk de kjøpe jord og satt i gang med å bygge sitt eget hus. Se så fint vi har fått det! Se! Det lille huset som står der, det er saunaen. Mm. Og vet du, der
var han lillebror født. Og her har hun mamma hengt fargegarnet på tørk. Er det ikke fint? Alle syns hun mamma er så flink å farge garn. De sier at hun kan trylle. Og der borte, der er han pappa og bygger oss nytt hus. Han sier at det skal bli vårt hjem. Hjem. Jeg lengter hjem. Jeg savner Emmy, hun bestemor. De sa at hun ikke klarte den lange reisa, så hun måtte bli igjen. Jeg husker da vi tok farvel. Gustava. Så. Gustava. Gullahet rakkas lapsi, ala goskan unnoha gottisi. Når du reiser, barnet mitt, må du aldri glemme hjemmet ditt. Men
Fra midten av 1800-tallet var det norske samfunnet preget av at språk og kultur skulle være norsk. Og sånn ble det også for den kvenske og den samiske befolkningen. I dag så vet vi det var mange som måtte fortrenge sitt språk og si historie for å kunne ha en fremtid. Så hvordan var det da for en liten jente å komme til et fremmed land med et annet språk og en annen kultur? Jeg vil ikke høre mer. Og mamma og pappa maser på meg hele tiden. De sier at jeg skal snakke mer norsk. De sier at jeg skal glemme det kvenske og snakke mer norsk. Men jeg er jo kvensk. De sier at det blir bedre for meg når jeg blir voksen. Men jeg har ikke lyst til å glemme. Det er jo meg. Men du, jeg har en hemmelighet. Jeg har en hemmelig plass. Og der bruker jeg sitte og snakke kvensk med meg selv. Ja, for å ikke glemme ordene. Har du lyst til å lære noen ord? Ok. Jenta, dutte, og gutt, boika. God dag, hun var beive. Nå roper mamma på meg. Da kan vi si farvel. Hun vet de. Hun vet de. Året er 1881. Det er 6. januar og de hellige tre kongers dag. Den trearmede lysestaken er tent for å minnes de tre kongene, men også for å holde vetta, trolldom og hekseri borte. For denne natta hun var kjent for å være magisk. Gustava, hun har lagt seg for kveld. Og ligger og kjenner på en kriblende ny følelse. For hun har nemlig satt sine sko som en te framfor senga. Mens hun visker stille. De hellige tre kongers tre. Jeg setter mine sko i te for min kjære å se. Ikke på det verste og ikke på det beste, men på det dagligdagse. Langt borte hører hun gamle Isak sine melankolske toner. Det minner hun om Finland. Hun lukker igjen øynene, og så sovner hun. Gustava er på vidda. Det er snøstorm, og hun sitter alene i en slede. Helt ubeskyttet mot vær og vind. Og vind, han blir sterkere
og sterkere. Og hun kjenner at hun klarer ikke å puste. Hjelp! Hjelp! Jeg får ikke puste! Hjelp! Og da skjer det noe. To sterke hender drar hun opp av sleden. Og det eneste hun ser, er et par snøhvite sjøvotter. Gustava bråvåkner. Hun ser seg rundt. Hun ligger i Seas seng. Hun er på sitt eget rom. Det var bare en drøm. Det er vår. Og Gustava, hun er på tur ned på kaia, for hun skal kjøpe fisk. Hun snøser inn den gode duften av vår. Det er godt å være til. Hun ser ned mot kaia. Der nede er et yrende liv, og flere båter har lagt til. Hun blir oppmerksom på at det kommer mot henne en mann. Hun ser at han kaster på den mørke luggen sin. Gustava stopper opp. Han bærer en kasse med fisk. Hun ser på hendene hans. Han har snøhvite sjøvotter. Du kom med vår og sol, farga fjellene og varma hele meg. Du kom som morgendugg, så enkel, så stille, så fin. Men aldri ble dagen før kald. Kom til meg. Kom til meg. Oh.
Alfredrik Evensen hette han. Og han ble Gustava sin mann. De flytta til Kjøllefjord, og der fikk de 9 barn. Og det fortelles at når Gustava skulle legge sine barn, så brukte hun å synge til dem hemmelige vuggeviser. Og nå har jeg lyst til å lære dere ei. Dere skal synge Nukku Nukku Lapsi. Det betyr sov, sov, barnet. Nukku Nukku Lapsi. Nukku Nukku Lapsi. Nukku Nukku Lapsi. Nukku Nukku Lapsi. Skal dere bare fortsette med denne setningen, så skal jeg legge min sang oppå der. Nukku Nukku Lapsi. Nukku Nukku Lapsi. Det finnes et sted, et land. Nukku Nukku Lapsi. Dit skal vi dra en gang. Nukku Nukku Lapsi. Det finnes et sted, et land. Nukku Nukku Lapsi. Dit skal vi dra en gang. Nukku Nukku Lapsi. Nukku Nukku Lapsi. Nukku Nukku Lapsi. Nukku Nukku Lapsi. I møte med fortida skal vi lære om fremtida. Takk for meg. Hun visste det.